Stemningen her I dag på Runbase Kickoff jo upåklagelig. Det latter og glede, og alle på overtenninger av å se hverandre igjen. Treffe, snakke sammen, bli kjent med det nye. Vi har onboardet veldig mye folk I løpet av covid-perioden her. Så nå endelig skal vi jonglere og le og ha fest og hallois. På Kickoffen I dag så det jo hele selskapet samlet for å egentlig få litt innblikk I hva de forskjellige avdelingene holder på med. So Stig Hatteland took us for a tour, and this tour was about to present us the buildings and how the company was growing gradually since very beginning. I'm one of the team leaders in our organization, and I'm mostly excited about seeing how our modules fitting into the strategic plans and how they are correlating with other projects ongoing as well. Jeg ser frem til at vi kommer oss ut I de større markedene, kommer oss ut at det blir mer globalisert produkt. Det viktigste vi gjør nå å bygge en god kultur. Det derfor vi her I dag. Det derfor vi jonglerer og spiser vestlandslefse og snakker sammen. We are heading to so many countries now. We have put our footprints in so many continents, so I think we are set to conquer the world.